Ok, balansen skal jeg snakke om nå. Og det som er clouet der, er egentlig at det er situasjonen per et gitt tidspunkt, for eksempel den første i første. Når man skal drive med balanse, så er det egentlig en starte med å tegne opp en firkant. Og den delen i to. Sånn. Dette er en balanse. På den ene siden så har en eiendelene. Og du kan tenke på deg selv privat. Hvis du skal kjøpe en eiendel, så må det jo være finansiert på en eller annen måte. Og den ene måten, hvis du for eksempel skal kjøpe et hus, er at du tar opp lån. Kalles gjeld. Så det er den ene måten. Den andre måten du kan finansiere på, er at du har noen penger liggende, som kommer av at du har hatt overskudd tidligere, eller noe sånt. Og for et selskap, så kalles de pengene som har vært overskudd i bedriften tidligere, eller eventuelt som er blitt skutt inn av eierne, kalles for egenkapital. Så det vi ser er at alle eiendelene må være finansiert på en eller annen måte. Enten ved egenkapital eller ved gjeld. Det kalles balanseligningen. Balanseligningen sier det at eiendeler er lik egenkapital pluss gjeld. En sak som kan være, for her er det jo balansen, sant? Det er stillingen på et gitt tidspunkt. Men et regnskap består også av resultat. Og hvor kommer det inn i bildet? Og det som er at inntekter og kostnader er en del, oi, litt stygt, men inntekter og kostnader er en del av egenkapitalen. Så hvis en har hatt inntekter, for eksempel på 1 million, og så har en hatt kostnader, for eksempel på 800 000, ja, så har en hatt et resultat på 200 000. Og de 200 000, de tilfaller eierne i form av egenkapital. Så det vil si at hvis en har hatt et overskudd, så øker egenkapitalen i selskapet. Så andelen av selskapet som tilhører eierne, blir da større. Fordi det er eierne av selskapet som har krav på resultatet. Hvis det er negativt, altså kostnadene er større enn inntektene, ja, så synker egenkapitalen. Resultatet forteller jo om hvordan det går med bedriften i en viss periode. Skal først fokusere litt på noen hendelser som kun berører balansen. Og da kan det være lurt å kan tegne opp en firkant her da, som illustrerer balansen per et gitt tidspunkt. Og la oss tenke oss det, at her er det en som starter opp et selskap. Han har spart 100 000 kroner, og så putter han det inn i en konto i selskapets navn. Hva skjer da? Jo, da får jo selskapet en eiendel på 100 000, en eiendel som heter bank. Sånn. Og i tillegg så er det jo en person som har putta inn penger i selskapet. Så selskapet har da en egenkapital på nettopp 100 000 kroner. Så den egenkapitalen han er ikke bundet opp. Den bankinnskuddet, det kan de bruke til å kjøpe seg ting, for eksempel bil eller inventar og så videre. Så ja, egenkapitalen er ikke bundet opp. Ja, selv om det står at egenkapitalen er 100 000 senere, så kan det ha endret form, den eiendelen her. Vi skal se på en hendelse videre. Og det første som skjer er at han kjøper en varebil til 60 000. Hva skjer da? Og det er bankinnskudd som brukes. Jo, da kommer det inn en ny eiendel, varebil, til
60.000. Og så var det bankinnskudd som bruktes. Ja, så da står det ikke lenger 100.000 i banken, men nå står det 40.000 i banken. Og vi ser at sum eiendeler er 100.000, og sum egenkapital i gjeld er 100.000. Så det neste som skjer er at bedriften ser at de trenger litt inventar for 250.000, og det tar de opp ved å ta opp et lån. Så de får altså en eiendel. Alle eiendeler over 15.000 føres opp som en eiendel i balansen. Det som er under det kommer inn som en kostnad. Men så her er det altså helt klart en eiendel. Inventar. Det kan være for eksempel noe, ja, noe hyller og skap og forskjellig. Det er 250.000. Sånn. Da får de en inventar, så da er jo eiendelene 350.000. Men så i tillegg så får de en gjeld, nemlig et lån, på 250.000, sånn som det. Og da ser man at det er 350.000 på egenkapitalgjeldsiden, og 350.000 på eiendelsiden. Det neste som skjer er at eieren ønsker å ha brukt noen penger og tatt ut penger privat fra selskapet. Ja, da synker jo bankinnskuddet hvis det var penger fra banken som ble tatt ut. For eksempel med 20.000, hvis det ble 20.000 som var tatt ut. Og da synker egenkapitalen i dette selskapet med 20.000 til 80.000. Hvis det kom til den tiden at lånet betales ned på. Ja, la oss si det betales ned 15.000 i avdrag på lånet. Ja, da synker jo bankinnskuddet med 15.000. Og lånet, det går jo ned fra 250.000 og ned til 235.000. Vi ser at da blir det på egenkapital og gjeldsiden så er det da 315.000, og på eiendelsiden er det 315.000. Så det balanserer. Vi har egenkapital og gjeld like stor som eiendelene, og det vil det alltid være. La oss si at dette er en konsulentvirksomhet, så de har fakturert 50.000. For arbeid som er utført i denne her perioden. Hva er skjedd da, og pengene er kommet inn på banken? Ja, så pengene var kommet inn på banken, 50.000 var kommet inn der. Så er det 55.000 på banken. Så eiendelssiden stiger jo da med 50.000. Men hvordan kan dette henge sammen? Hvordan kommer den inn i bildet, den inntekten? Og det som vi husker fra starten her var jo at resultat er, altså inntekt og kostnader, det er en del av egenkapitalen. Så i dette tilfellet, når de hadde hatt konsulenttjenester for 50.000, så har de jo hatt en inntekt på 50.000, og kostnaden, ja, den har vært null, veldig enkel i denne perioden her. Kun inntekt, og resultatet har jo da vært 50.000. Og det overskuddet på 50.000 der, det legges til egenkapitalen, så egenkapitalen blir da 130.000, sånn som det. Og vi ser at på eiendelssiden så står det nå 365.000, og på egenkapital og gjeldssiden står det 365.000. En liten sak å notere er at det som står på eiendelssiden, eiendelene, det kalles debit. Og det som står på andre siden av den streken her, det kalles kreditsiden. Så egenkapital føres på kreditsiden, og gjeld føres på kreditsiden. Så vi ser at balansen er det like mye på debit som kreditsiden.